Maria, hvor er vi nå? Nå er vi på Askemuseum. Dette her, det var Øvre Valstadgård, barndomshjemmet til Otto Valstad. Og han og hans kone Tilla Valstad, de har samlet alt av bygninger vi ser rundt oss. Og så har de fått Anne Grimdalen til å lage skulpturer av norske dyr i en søreuropeisk hage. Her har vi Skaugumstrollet til Otto Valstad. Hvis man for eksempel i Bukkene Bruse da skal være det store trollet, ja, må man gjøre seg litt stor og tung. Ja, stor, det er jeg jo. Så må man bare liksom sette stemmen så dypt du kan. Dyp stemme. Hvem er det som tramper på min bro? Hvem er det som tramper på min bro? Ja! Det er bra! Hvem er det som tramper på min bro? Vi må opp til potetene. Opp til potetene. Kom an. Nå skal vi bakke potetlomper. Så her har vi ferdig kokte og moste poteter. Ja. Og så skal vi ha litt mel oppi. Ja. Og så er det bare å begynne å kna. Begynne å kna. Da tar du en sånn, og ja, ruller den til en ball. Til en ball. Sånn har jeg sett på hodet svenska, hodet Tina. Rullende bullene. Og så må vi nå ha rullet disse i mel. Skal vi steke? Da steker vi. Sånn, ut. Ikke noe olje eller smør eller noen ting. Kan jeg prøve en da? Gjør det. Smak. Og så med litt sukker på. Litt sukker. Den var god. Mm-hmm. Snell. Å, her kan jeg sitte lenge.